Lurer du på hva som kjennetegner personer som mottar rusbehandling? Og lurer du på hvordan det går med dem etter at behandlinga er avslutta? Vi har samla inn opplysninger om en gruppe pasienter som har mottatt døgnbehandling for rusavhengighet, og vi har fulgt denne gruppa over noe tid. Jeg skal fortelle litt om hvordan vi har gjennomført denne undersøkelsen, og hva som er hovedfunn i studien vår. Studien var et samarbeid mellom disse fem klinikkene i Helse Midt-Norge. Det er Klinikk for rus- og avhengighetsmedisin ved St. Olavs hospital. Det er Lade behandlingssenter, også i Trondheim. Det er Kvamskrin-kollektivet i Trondheim. Det er Molde behandlingssenter, og det er Ålesund behandlingssenter. Ved alle disse fem klinikkene så var man opptatt av samme problemstilling, nemlig hvordan går det med pasientene? Og i et samarbeid og med en betydelig egeninnsats fra alle klinikkene, så fikk vi rigget til en studie der vi skulle prøve å finne ut det. Vi fikk også midler fra Helse Møre og Romsdal og fra St. Olavs hospital og fra NTNU, slik at vi kunne ansette en forskningsmedarbeider ved klinikkene som skulle bistå med datainnsamling. Studien ble rigget som en prospektiv kohortstudie. Det vil si at vi har fulgt én gruppe pasienter over tid. Vi gjorde det på den måten at alle pasienter som ble henvist til disse klinikkene i perioden 2014-2016, ble spurt om de ønsket å delta i studien. De aller fleste pasientene som ble spurt, samtykket til det. Og det betyr at de 611 pasientene som ble inkludert i studien, de utgjør et representativt utvalg av pasientpopulasjonen i regionen. Undersøkelsen var basert på selvrapportering fra pasient, det vil si at pasienten svarte på spørreskjema. Og i tillegg så fikk vi tillatelse til å hente ut data fra pasientjournalen. Pasienten samtykket også til at vi kunne ta kontakt med dem igjen etter at behandlingen var avsluttet, ved henholdsvis 3 måneder og 12 måneder etter utskrivelse. Så hva spurte vi om? Jo, vi innhentet opplysninger om pasienten som vi tenkte kun ha betydning for selve behandlingsgjennomføringen og for utfallet i ettertid. Det omfattet sosiodemografiske kjennetegn, det vil si alder, kjønn, utdanning, inntekt og bosituasjon. Vi innhentet også opplysninger om rusmiddelbruk, som inkludert debutalder, type rusmiddel som var brukt, og rusdiagnose. Vi hentet ut opplysninger om samtidig psykisk lidelse fra pasientjournalen i form av psykiatriske diagnoser, og vi spurte pasienten selv om psykiske problemer ved oppstart i behandlingen. Pasienten svarte også på spørsmål som angikk motivasjon for å endre på rusadferd, og på spørsmål som angikk livskvalitet, det vil si hvordan en hadde med seg selv i forhold til venner og familie. I studien så brukte vi 2 forskjellige utfallsmål. Det ene målet var hvorvidt behandlingen ble gjennomført som planlagt, eller om det var en drop-out fra behandling. Det andre utfallsmålet var bruk av rusmidler etter utskrivelse. Så hva kjennetegner pasientpopulasjonen? Jo, vi ser at det er betydelig overvekt av menn. Vi ser at pasienter i alderen 18-25 år utgjør omtrent 1 av 4 pasienter. Vi ser at omtrent 1/3 ikke har fullført videregående skole. Og at det er veldig vanlig med arbeidsavklaringspenger som hovedinntektskilde. De aller fleste pasientene har et tidligere døgnopphold bak seg. Og det er en høy andel som har en samtidig psykisk lidelse. De mest vanlige rusdiagnosene i utvalget er alkohol og cannabis. For en liten gruppe her, ca. 40%, så er alkohol eneste rusmiddel.
I dette materialet så er det selvsagt flere mulige subpopulasjoner som man kunne se på. Vi har valgt å se på én gruppe, som er de som bruker illegale rusmidler. De utgjør 61% av den totale pasientpopulasjonen, eller pasientgruppa vår, da. I dette utvalget så ser vi at pasienter i alderen 18-25 år utgjør en større andel av den totale pasientgruppa. Vi ser også at det er en høyere andel pasienter som ikke har fullført videregående skole blant de som bruker illegale rusmidler. Vi ser også at forekomsten av samtidig psykisk lidelse er høyere, og vi ser at de mest vanlige brukte rusmidlene er cannabis og stimulanter. Materialet har gitt oss grunnlag for å skrive flere artikler, og i en av artiklene våre har vi vært opptatt av nettopp denne gruppa, de som bruker illegale rusmidler. Vi har vært opptatt av å se på forekomst av tilbakefall hos den gruppa, og vi har vært opptatt av å se på hva som er risikofaktorer for tilbakefall for disse pasientene. Så hva er tilbakefall? Jo, i litteraturen så defineres tilbakefall som regelmessig bruk av rusmidler etter en periode med avholdenhet. Studier viser at tilbakefall er svært vanlig blant personer med alvorlige ruslidelser. Og når det skjer, så skjer det typisk innen 90 dager. Resultatene fra den tidligere forskningen er ganske sprikende når det gjelder hvor stor andel av pasientene som faktisk har tilbakefall. Vi finner variasjon mellom 40-75% i de ulike studiene. Det er også stor variasjon mellom studiene med hensyn til hvilke faktorer man mener har betydning og er viktige for å redusere tilbakefallsforekomsten. Det som gjelder når det er de her studiene, hva som gjelder angående de her studiene, er at det er veldig få studier som er gjort i Europa. Og de fleste studiene er gjort på spesielle pasientgrupper, for eksempel pasienter med heroinavhengighet. Og det er også studier som er gjort i spesielle behandlingssettinger som ikke er sammenlignbare med de forholdene vi har i Norge. Det betyr at de funnene som finnes, ikke nødvendigvis er overførbare til den situasjonen vi har i Norge. Det var derfor viktig for oss å se på vårt materiale med hensyn til tilbakefall og hva som er mulige risikofaktorer som vi kan identifisere i materialet vårt. Så, i oppfølgingsintervjuet som ble gjennomført 90 dager, omtrent 90 dager etter at pasienten avslutta oppholdet, så spurte vi om bruk av rusmidler de siste 4 ukene. Og vi spurte om hvor hyppig en eventuelt hadde brukt rusmidler i denne perioden. Vi fikk kontakt med 67% av pasientene i gruppa vår. Og blant de her så var det 37% som rapporterte om tilbakefall. Her ser vi altså at det var en ganske stor gruppe vi ikke fikk kontakt med. Og en må anta at i den gruppa så er det kanskje en høyere andel med tilbakefall enn blant dem som faktisk har svart. Så vi ender opp med en estimert tilbakefallsrate for populasjonen som ligger mellom 40-50%. I analysene av hva som er risikofaktorene for tilbakefall, så fant vi to veldig tydelige faktorer. Den ene faktoren er det å ha en samtidig psykisk lidelse. Det er flere tidligere studier som viser at forekomsten av samtidig rus og psykisk lidelse gjør at man har en mer komplisert tilfriskningsprosess. Så funnet vårt underbygger det man har funnet tidligere. En annen faktor som var veldig tydelig, det var det å være ung. En ung alder utgjorde en risiko for å ha tilbakefall etter behandlingsavslutningen. Det er også flere studier som har vist at ung alder er forbundet med negative behandlingsutfall i rusbehandling. Blant annet er det studier som viser at personer mellom 18 og 25 år
oftere droppe ut av behandlinga. Når det gjelder ung alder, så må det være noe med hva som kjennetegner de unge. Hva er det som kjennetegner unge personer med ruslidelser, som gjør at de er i en økt risiko for tilbakefall? Det ønsker vi å se nærmere på. Så derfor, i en egen studie, så har vi sett spesielt på denne pasientgruppa, altså de unge voksne mellom 18 og 25 år. Alderen 18-25 år, den utgjør en distinkt periode i livet, altså en spesiell periode i livet, og i litteraturen så blir gjerne personer i denne alderen kalt emerging adults. I rusbehandlingen så utgjør den gruppa ca. 25% av pasientpopulasjonen. Dette er unge mennesker som typisk har begynt å bruke rusmidler i en veldig ung alder, og gjerne allerede i 10-14-årsalderen. Det er også unge mennesker som har problemer på en rekke livsområder, en sammensatt type problematikk. Basert på dette er det grunn til å tro at dette kanskje er en spesielt utfordrende pasientgruppe i rusbehandlingen. I vårt materiale så var det unge voksne ved 4 av de 5 klinikkene som deltok i prosjektet. Og de unge voksne i vårt materiale utgjorde 149 personer. Vi sammenlignet de 149 med de resterende pasientene, altså de eldre voksne pasientene, for å se om vi kunne se noen forskjeller mellom gruppene. Vi fant forskjeller mellom de to gruppene på en rekke områder. Vi så at de unge voksne hadde en mye tidligere rusdebut. De unge voksne var mindre motivert for å endre på rusadferden sin. Blant de unge voksne var det også flere kvinner, og det var en høyere andel som hadde lavt utdanningsnivå. Blant de unge voksne var det også flere med diagnosen ADHD, og grupper som brukte illegale rusmidler eller var blandingsmisbrukere, var også høyere blant de unge voksne. I tillegg så fant vi at de unge voksne oftere droppet ut av behandlingen eller hadde tilbakefall etter avsluttet behandling. Analyse av hvilke faktorer som utgjorde risikofaktorer for tilbakefall hos denne gruppa, viste oss at det var ADHD og blandingsmisbruk som var de mest framtredende faktorene. Det at denne gruppa har en tidlig debut er ikke noe som overrasker oss. Tidlig debut er ofte knytta til problemer på en rekke andre livsområder. For eksempel vanskelige oppvekstvilkår, psykiske problemer og problemer i skolesammenheng. Det at de unge voksne er mindre motivert for å endre på rusadferden sin, kan forklares med eller skyldes at de ennå ikke har erkjent de alvorlige konsekvensene av rusbruket sitt. For de fleste i denne gruppa var dette det første døgnoppholdet, og det er grunn til å tro at med flere år som rusbruker, og med flere innleggelser i rusbehandlingen, så vil motivasjonen for å endre på atferden sin øke. Blant de unge voksne var det flere kvinner, og det er altså flere studier som faktisk viser at kvinner er yngre enn menn når de henvises til spesialisert rusbehandling. En grunn til det kan være at hjelpeapparatet er mer oppmerksomme på unge kvinner med alvorlig rusproblematikk, og at de derfor raskere henviser dem til spesialisthelsetjenesten. Over halvparten av de unge voksne hadde ikke fullført videregående skole, mot 29% blant de eldre voksne pasientene. Det er sannsynlig at de dårlige skoleprestasjonene hos de yngste pasientene er forbundet med den tidlige rusdebuten hos dem, og med andre bakgrunnsfaktorer, som for eksempel avvikende atferd, psykososiale faktorer og eventuelt intellektuelle svekkelser.
Vi så også at diagnosen ADHD forekom oftere blant de unge voksne. Det kan forklares med at symptomer på ADHD avtar med økende alder, men det kan også skyldes at det er en underdiagnostisering av ADHD blant eldre pasienter i rusbehandlingen. Vi så at de unge voksne hadde et annet rusbruksmønster enn de voksne pasientene. De brukte oftere illegale rusmidler, og det var flere som var blandingsmisbrukere. Også dette henger trolig sammen med den tidlige debuten, fordi med tidlig debut blir man gjerne sosialisert tidlig inn i miljøer hvor det eksperimenteres med illegale stoffer og kombinasjoner av ulike rusmidler. Vi fant altså at personer med ADHD og blandingsmisbruk hadde en spesielt høy risiko for drop-out eller tilbakefall. Det er kjent fra flere tidligere studier at personer med ADHD og blandingsmisbruk kan ha redusert utbytte av behandlingsintervensjoner. Vår studie har vist at dette gjelder spesielt for unge voksne med alvorlige ruslidelser. Avslutningsvis, og som en oppsummering, så vil jeg si at hovedfunn i vår studie når det gjelder pasientkjennetegn, er den høye forekomsten av samtidig psykisk lidelse. Spesielt hos pasienter med illegale rus, som bruker illegale rusmidler. Vi har også sett at unge voksne i alderen 18-25 år har en mer alvorlig risikoprofil. Som i flere tidligere studier så finner vi at tilbakefall til rusbruk er vanlig. Og i vårt materiale angår det omtrent halvparten av pasientgruppa. Det er også viktig å være oppmerksom på at tilbakefall ikke nødvendigvis betyr at behandlingen har vært bortkasta. For mange av disse pasientene er det behov for flere opphold før man lykkes med å bli rusfri eller redusere rusbruket sitt. For noen kan det være nødvendig med en bedre forberedelse tida etter utskrivelse, og for mange kan det være nødvendig med en tettere oppfølging i ettertid. Vi så at samtidig psykisk lidelse var en tydelig risikofaktor for tilbakefall. Funnet vårt underbygger tidligere studier som viser at samtidig rus og psykisk lidelse innebærer en mer komplisert tilfriskningsprosess. Man kan tenke at økt fokus på pasientens psykiske problemer og lidelser, både under og etter oppholdet, kan bidra til at flere oppnår å bli rusfrie, og at man får færre reinnleggelser. Et annet viktig funn i studien vår var at de unge voksne oftere avbrøt behandlinga eller hadde tilbakefall til rus kort tid etter oppholdet, sammenlignet med de eldre pasientene. Risikofaktorene blant de unge voksne var det å ha en samtidig psykisk lidelse, som da var ADHD, og det å være blandingsmisbruker. Og det gir grunnlag for å vurdere forsterka oppfølgingstiltak nettopp for denne gruppa. Studien vår har hatt fokus på pasientrelaterte faktorer, og det er et begrensa antall variabler som er undersøkt. Fremdeles er det mye vi ikke vet om hva som påvirker utfallet av rusbehandlinga. Det kan være andre pasientfaktorer som vi ikke har sett på, men det kan også være behandlingsrelaterte faktorer, som for eksempel den terapeutiske alliansen eller miljøet i klinikken. Ved Klinikk for rus- og avhengighetsmedisin ved St. Olavs hospital så forsker vi videre på dette. Vi er blant annet i gang med en studie som skal se på betydningen av strukturert trening som medisin. Og trolig vil vi kunne presentere ny kunnskap på dette feltet om et par år. For den som er interessert i å lese mer om forskninga vår, så har jeg til slutt her en oversikt over de fire studiene som er publisert fra prosjektet.
Takk for oppmerksomheten.